ce arăta, nu? La asta în secte, da. Ok. Var det kun en dröm? Hallå, jag skulle verkligen önska att Wonder Woman var på mitt lag. Hon är så pen, smart, rask. Allt jag skulle önska jag var. Och så har vi Flash som är liksom den som är sykt rask. Och Batman som är sykt rik. Cyborg, den kule roboten. Och Aquaman som kan allt under vann. Altså, hva i all verden skal liksom O kvadrat er ganger 1 pluss 4 minus 1. Altså, jeg skjønner virkelig ingenting. Altså, hva er dette for noe? Å, jeg orker ikke så mer. Svaret er 3,33333 og evig. Ok, hvordan fant du meg? Hva gjør du her? Og hvordan i all verden kan du svare? Ja, jeg burde kanskje introdusere meg selv. Wonder Woman. Nei, ok, ja. Jeg håper at jeg fikk i hvert fall hjelpe til med noe. Ha det bra! Åh, herregud, hun var jo sykt rask, da! For en smart dame! Jeg ble nesten starstruck nå. Katja, jeg har bare mobilen min. Jeg har ikke tatt den, jeg lover! Jeg så mine egne at du tok den! Det var ikke meg, jeg har den ikke! Nå skulle jeg virkelig ønske at Wonder Woman var her med den lassoen hennes. Hva skal du med deg? Det får du se, kjære. Hvor er mobilen til Bea? Jeg har sagt 1000 ganger at jeg ikke har gjort noe. Jo lengre du venter på å si det, jo verre blir det. Ok, ok, jeg har den. Her er den. Det er nå offisielt at historiens største meteoritt er på vei til jorden, som betyr at det kommer til å ødelegge hele planeten. Vær forberedt, dere har kun 1 time på dere. What? Det er 5 minutter igjen. Om at vi klarte å redde verden sammen. Ok dere, jeg håper virkelig at dere likte denne videoen, og for å vinne 5 billetter for å se Justice League-filmen hvor som helst og når som helst, så må du kommentere under i kommentarfeltet over hvilken superhelt i Justice League som er din favoritt. Og husk å sjekke ut Victor og Kim sine videoer. Og ja, så ses vi neste video dere. Ha det bra!